meg vaktene. Bare du fortsetter å gå. Disse skikkelig dunge! Etter at jeg og kompisene mine kom oss vekk med clockwork-vingene, ga Carmelita seg til kjenne og begynte å arrestere folk I hytt og pine. Nå som Rashans rykte var spolert, måtte han flykte fra sin egen fest. Nå gjemmer han seg et eller annet sted dypt inne I julen. Jeg og kompisene tok en slapp av tur til Bollywood. Det var ikke lett, men til slutt fikk vi sneket Murray med på settet til en stor indisk musikal. Jeg var glad for at gutta fikk slappet litt av, men Rashan var fortsatt på frifot, og jeg hadde på følelsen av at tingene ville tilspisse seg.